Allen lägger pucken mot mål! Ja! Då skårer Eirik Børresen mot tidligare lagkamrater! Sparta får en kjempestart på matchen! 49 sekunder! 1-0 til Sparta! Det er Malmström. Vi setter den ikke av da. Men det er Malmström. Prikket skyter av, og den måtte jo bare komme av den skåringen. Den ligger litt fram i lufta her. Ja da! Nå setter vi 2-0 akkurat til det store mann. Der er litt av det. Da blir det til siden. Og det veldig mye opp til Rikstad-Gryen. Hei! Så setter vi! Hansen har blitt 2-3 ganger! Der! Nå! Ja! Ja! Folk stipler! Niklas Rosberg kan inn! 30 sekunder! 30 sekunder! En trippel mulighet! Ja da! Knelsen løfter i bakken opp i nærmeste kryss! Og dermed så er det 3-0! Ova skyter ikke! Ova skyter der i stedet! Ja! Det er mål! Det er mål! 3-1! Og det er ikke aktiv skøyte! Det er ikke aktiv skøyte! Det er vel Lindahl, tror jeg, som skårer! Det er Knelsen igjen. Rinde. Oi, se på Knelsen! Oi, oi! Hele Sparta 4 reiser seg! Han tar en piruett! Før han avslutter ned bakken, skjuter rett opp i trykket! Det er en bakover piruett! Og med Dion Knelsen! Det er helt på siden av Martin Jonsson alene, alene! Og da rekker det Dion Knelsen! Og gjør det tredje! Ja da! Dion Knelsen! Gjør sitt tredje mål! 4-42 like etter at det har blitt fullt av det. Høyvind kommer til Hagberg igjen. Hagberg skyter i mål! Ja da! Hagberg klinker bekken i nota! Krossen legger for Hagberg, skyter i mål! Pansjen er rett i nota! Ai, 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 ai! Og så skår vi! Ja da! Det er Jonas Karlsson! Det kom den i mål! Nathan Karlsson! Hvilken debut! I undertal! Nathan Karlsson er ilsende kål! Og venter Haugladen! Hør han løsningen! Det er 16-0.